abonner på Filmfrost. Annabelle comes home. Den tredje Annabelle-filmen. Nok en spin-off av The Conjuring. Eller kanskje bare en film i Conjuring-universet. Regissert av Gary Dauberman. Og skriver jeg han etter en historie av James Wan. Gary Dauberman har faktisk skrivet et par ganske kjente filmer. It-remaken, begge de to forrige Annabelle-filmer. The Nun, den kommende Are You Afraid of the Dark? Og enda et par til. Uansett, det her er hva Annabelle Comes Home føltes som. La oss si at det fantes en tv-serie om The Warrens. Litt skrekk, litt drama tv-serie. Mer meint for unge enn for voksne. Ikke helt for barn, men det var nok en del barn som så det også. Snek seg til å se det om kvelden. Om det gikk litt sent. Kanskje litt sånn som Goosebumps, Are You Afraid of the Dark, Eerie Indiana, sånn type serie. Med en sånn 4-5 sesonger kanskje. Og for hver episode så legger The Warrens en ny ting inn i det skumle rommet med alle de fæle tinga. Wow, det er jo en dritgod idé. Uansett, Annabelle Comes Home er som en jubileumsepisode eller en oppsummeringsepisode til den serien. Eller kanskje bare en film basert på serien. Det føltes det som. Som for så vidt er en underholdende film, men den føles kanskje litt sånn, jeg vet ikke hva ordet er. Tacky, popcornaktig, litt sånn. Ja, til tross for at filmen faktisk er R-rated, så føles den bare litt mindre seriøs, kanskje, enn de andre. Jeg vet ikke helt, det er litt vanskelig å sette fingeren på. Det er mange ting, da. Det er for mange elementer i filmen. Og den er lite skummel. Veldig lite skummel, synes jeg. Men det er kule ting. Spøkelsen og det overnaturlige som skjer, det er kult, da. Jeg likte det, og visuelt sett så er det kult. Men for min del så lykkes ikke filmen å gjøre det skummelt. En scene som var litt tens, og en skikkelig god jumpscare. Men utover det, så kult, men ikke skummelt altså. Kanskje hvis de hadde fjernet et par elementer og konsentrert seg litt mer om de som var igjen, elementene, så ville det kanskje funket bedre. Ja, og så var det en ting som jeg var sånn, hæ? Var det der akkurat med nå? Det passer jo ikke inn. Det passer ikke inn. Rart var det, rett og slett. Og det ga enda mer den følelsen av at dette er en sånn serie for sånn tenåringer eller noe. Ikke at det er noe gærlig med de, jeg liker de, men de har ofte en sånn egen stemning da, de seriene. Ja, uansett. Filmen blir kanskje litt lang. De færreste skrekkfilmer tåler noe særlig over 1,5 timer, kanskje under det til og med. Hold it short and sweet. Den her, ja, den er ikke mer enn sånn 1,45, men det blir liksom litt sånn, litt langt. Også faktisk noe av skuespillet var litt off, nesten. Det er en litt unge som spiller for veslevoksent og sånn der skuespill! Og så var det en gutt som var også litt sånn, jeg ble litt sånn der, skal det her nesten være litt komedie, eller det er noen rare greier som foregår her. Men den har noe koselig over seg. Barnevakt, to gode veninner, bekymringsfri, young life. Så ja, popcornskrekk, litt ujevn pacing, lite skummel, men underholdende. Jeg tror den klorer seg så vidt fast i en 6'er over en 5'er, så en 6 av 10 til Annabelle Comes Home. Takk til mine vakre patron people. People, patron, patronizing. Nei, patronizing skal det ikke være. Takk til deg i hvert fall. Du har nå sett en Filmfrost-video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, like og del, og... Kommenter!